tur, da. Ja, men hvor er det egentlig? Jeg vet ikke hvor vi er, men altså, vi kan jo bare gå oppover, og så... Ja, fint. Det er litt vondt å gå, da. Au! Jeg fikk en pinne i panna. Kom! Det der er jævlig ekkelt. Kan vi gå og titte, eller?